President, vi har hørt gjennom denne debatten at regjeringspartiene skryter av sin satsing på samferdsel. Jeg forstår at de har behov for å finne noe positivt i hverdagen når det meste går de imot. Likevel er det viktig å ha fakta på bordet, og det syner dessverre at regjeringspartiene ligger langt bak sine egne lovnader i Nasjonal transportplan. Da er det desto hyggeligere å vise at Høyre følger opp lovnadene sine, og kommer med tidenes satsing på samferdsel. 1 milliard mer enn regjeringen sitt framlegg, i tillegg til satsing på OPS og vedlikeholdsfond, betyr en formidabel satsing på samferdsel. Når vi vet at samferdsel er det desidert viktigste tiltak for å skape vekst og utvikling i hele landet, er dette et kraftig signal om at Høyre vil legge til rette for næringsutvikling og verdiskaping i stort tempo. President, det er mange viktige veiprosjekt i vår region. Jeg er svært glad for at det er midler til fullføring av Kvivsveien, den nye E39-strekningen mellom Nordfjord og Sunnmøre, og at det også den rasutsatte Hjartåberget blir startet opp. Høyre ønsker også å legge til rette for en satsing på kystveien mellom Bergen og Ålesund. 45-minuttsregionen mellom Florø og Måløy er et godt dømme på det, og der har Høyre allerede lovet å støtte dette prosjektet med 200 millioner kroner når den utbyggingen kommer til handsaming. President, som en del av Høyres kraftfulle satsing på samferdsel vil Høyre starte opp 3-5 OPS-prosjekt i året. Derfor er det også satt av 200 millioner kroner til planlegging av slike prosjekt. For Sogn og Fjordane betyr det blant annet at Høyre vil bygge Stad skipstunnel som et OPS-prosjekt. Det betyr en kraftig forsering av dette prosjektet. Medan rød-grønne politikere somler og krangler om mer utgreiing, vil Høyre ha handling. Høyres satsing på OPS åpner også opp for flere prosjekt i Sogn og Fjordane som kan bygges på ordinære midler. Det er vist til strekningene på E39 mellom Førde og Hornindal og Kjøs bru-Grodås som eksempel på slike strekninger. Det er klart at OPS vil avlaste de ordinære løyvingene, og det vil sikre mer penger til veibygging også i Sogn og Fjordane. Det tredje tiltaket som Høyres satsing på samferdsel er å sette av 50 milliarder kroner til et vedlikeholdsfond. Dette vil komme på toppen av de ordinære løyvingene til vedlikehold. Dersom Høyre sitt framlegg om å sette av et slikt vedlikeholdsfond hadde blitt vedtatt i fjor, hadde vi hatt 2 milliarder ekstra kroner til veivedlikehold i år. For Sogn og Fjordane vil dette bety 132 millioner kroner mer til veivedlikehold, og det ville gjort vei i vellinga også i vårt fylke.